En av de fordelene vi har her på Møllerbil Asker Bærum at vi alltid online med fabrikken I Tyskland. Det betyr at vi alltid vet hvilke elektroniske eller mekaniske oppdateringer akkurat din Audi trenger. En annen fordel her hos Møllerbil Asker Bærum at våre serviceskjemaer hentes spesifikt til din bil. Dette sørger for at vi alltid kan ta servicen, sånn som fabrikken ønsker at vi skal utføre den. En annen viktig del av det også det at når du har servicen din hos et sertifisert merkeverksted, så ligger ansvaret for garantien din på oss, ikke på deg.